Mange er spent på første møte med sin behandler, og har kanskje ikke sovet så godt natta før første møte. Det er helt normalt. Naturlige spørsmål som mange stiller seg før første møte er om de vil komme godt overens med sin behandler. Om behandleren vil forstå meg. Vil jeg kunne slappe av og åpne meg? Har vi god kjemi? Det første som skjer er at behandleren vil komme og hente deg på venterommet. Hvis første møte er via videokonsultasjon, møtes dere digitalt og vil se hverandre på skjerm første gang dere treffes. Første time brukes på å bli bedre kjent. Og din behandler vil stille deg noen spørsmål for å avklare dine hjelpebehov. Din behandler vil være opptatt av å finne ut mer om hvilke mål, ønsker og forventninger som du har. Eksempel på spørsmål du kan få er: hva ønsker du hjelp til? Hva håper du skal være annerledes etter at du er ferdig med behandling? Hvilke mål har du satt deg for behandling? Det er ikke alltid like lett å svare på disse spørsmålene, og behandleren din vil være behjelpelig med å finne svar på dette sammen med deg hvis du har behov for det. Du kan gjerne ta med deg noen du føler deg trygg på, en venn, en pårørende til første time hvis du ønsker det. Det er opp til deg. I første samtale så vil jeg snakke om hva du opplever som vanskelig, og mulige årsaker til dette. Vanlige spørsmål kan være: var det noe som skjedde i livet ditt rett før du fikk det vanskelig? Hva tror du er grunnen til at du har det vanskelig i dag? Eller hva tenker du er ditt hovedproblem nå? Behandleren vil være opptatt av hva som er viktig for deg, og det er vanlig at behandleren stiller ulike typer spørsmål om forskjellige temaer. Alt fra bakgrunn, oppvekst, familie, jobb og utdanning, tidligere psykiske vansker og behandling, om du bruker medisiner, eller om og i hvilken grad du bruker ulike former for rusmidler, for å nevne noe. I løpet av de første timene vil du også få informasjon om utredning, om hvilke behandlingstilbud vi har, og rammer for videre samarbeid. På slutten av timen så er det vanlig å avtale et nytt tidspunkt for neste møte.